Ja vel, da er det helt sinnssykt igjen her. Oi, oi, oi. Jeg kjører laks her som faen, altså. Nå er det... Og så må jeg snelle, og så må jeg filme. Oi, oi, oi. Der har vi den, vet du. Oi, oi, oi. Hva du sier, Ørjan, hæ? Dette det er upåklagelig, altså. Her, tre lakser på... På en dag her. Dette er en liten tass av en hannfisk, ikke det det? Men han ville ha mat. Det ville han ha. Jeg vet ikke hvor hardt jeg gidder å jobbe med den her. Skal jeg bare snelle han i land, eller? Dette var jo bare en liten tass. Men artig, herregud og fader. Laks nummer tre. Jeg må kjøre han litt. Neste han så er det jo bare skøy. Oi, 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 oi. Han var ikke så sint den her, Kai. Ja, ja, litt grann. Litt sint. Ja, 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 ja. Ja, ja. Litt grann sint var han jo. Åja. Åja, åja. Ja, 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 ja. Det er ikke noe kjempe det her, Ørjan. Jeg tror det er en liten hannfisk det her. Skal bare ta han i land. Så. Hva du tror vi har her? Ai, ai, ai. Hva tror du vi har her, Ørjan? Kjære lille lakseminister. Se der, ja. Den beste matfisken som vi kan få. Det der er kjempefin matfisk. Den der skal vi koke i kveld, ja. Eller om vi koker den på bålet. Har vi bålgryta? Hva? Nei, jeg har ikke. Har du? Nei, jeg har ikke det. Ja vel. Dæsken. Hva du tror å koke den der nede med elva? Det hadde vært fint. Da får kjæringen koke fisk. Ja, da får vi vel se hvordan vi skal... Det er vel samme. Ja, ja. Pene ting. Så her, ta og hold den akkurat sånn her. Skal jeg stoppe videoen her? Skal jeg ta bildet akkurat sånn som du holder nå?